jeg har 24 år. Jeg har drivet med blogg med meg. Jeg har drivet blogg i kjempe mange år. Ikke så mange, det 3-4. Ja, men det ingen som vet. De som ikke vet det, de vet ikke. Samme det, jeg er alltid med min kopi hjem, og du heter? Jeg heter Kentommy. Og du er hvor mange år? Jeg er 25. Og han er single. Nå er det ikke bare gutter, da. Jeg må også si at du ser veldig fin ut i dag, Kentommy. Selv om du ser at du har kjøpt den begrensen av bestemoren din. Man kjøper ikke klær av sin egen bestemor. Eller fått den, da. Jeg har kjøpt den i en dyr butikk. Det er kvalitet. I dyre butikk. Det er fransk design. Eller italiensk, mente jeg. Ja. Det er likevis lille, da. Jeg har kjøpt den på Kubus. Jeg får 200 kroner. Ja, fin den. Enkel og simpel og fin. Nettopp. Ja. Akkurat som meg. Men det er ikke hva vi også skal snakke om i dag. Vi skal snakke om å teste en Schlappel. Hvordan smaker det? Det er iced peach. Fersken, altså. Da tok jeg det for fersken. Å, din tullepik! Vi har to glass for oss. Denne var morsom. Det fant jeg på helt selv. Lukter det godt? Til fersken. Lukter som bare neste, eller det? Neste i sted. Ja. Heter det først, jeg synes så god venn. Det så veldig tjukk ut. Tjukk og god, tjukk og god. Akkurat som deg. Det er bare tullepik. Skål! Skål! Det var veldig mørk. Ja. Nei. Nei. Du sier den var noe god, jeg. Den er bitter og feil. Ja, kan du ha. Det er litt... Så den er fra grønn og svart. Ja. Se, jeg synes ikke det svart te er så godt, det. Nei. Smaker sånn der... Smaker det te-pose? Ja, rett og slett. Ja. Oi, det mistet jeg kolken på gang. Det går fint. Uheld skjer. Det gjør det, vet du. Det har stadig skjedd med meg, men vi skal ikke nevne verksyre. Så lenge man ikke brekker nøkken, så er jeg glad. Men vi var også bedt om å gi terningkast, og jeg synes at den rett og slett var en verdt en ener. Jeg synes ikke den var noe god, så jeg gir en terningkast. Drive av, du! Du tuller på! Men da har vi denne episoden vår her, så ser vi siden. Da snakkes vi! Tudelidu!